Rosenborg hadde jo ballen klart mest i første omgangen. Og så spyr Skjelbred midt på banen. Dette har skjedd før. Og her kommer det tydeligvis brått på han rett ifra avspark. Og så kommer den det innholdet i magesekken rett opp gjennom strupen på han. Får vi med oss det på disse bildene her. Her ser vi han. Plutselig så bare spyr han.